Det har blitt stille på Jernbanetorget. Etter at parkert piano ble fjernet, kan du kun høre lyden av tog, mennesker og stasjon. Parkert piano! Parkert piano er et prosjekt av JM Norway, hvor de plasserer pianoer i offentlig rom over hele landet. Pianoene var ment til å benyttes fritt av forbipassasjerene, og for å åpne for, og jeg siterer, små, spontane musikalske lommer der du minst venter det. For eksempel på Jernbanetorget, mens du venter på tog. En magnet for skumle tenåringer. De parkerte pianoene skal også fungere som nye formidlingsarenaer for unge musikere. På Jernbanetorget. Mens du venter på tog. Parkert piano! Parkert piano! En ting er sikkert, og det er at parkert piano umulig kunne ha vært et forsøk på å skape virale videoer i Oslo. Det ser vi ut ifra at det ikke fantes en eneste en. Parkert piano! Musikk! Pianomusikk! Piano i årene mine! Piano! Vi savner deg, parkert piano.